Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. I dag så tenker jeg ta og evolve litt, så det kommer en skjerm her nå. Så som dere ser her så har det kommet opp litt Pokémon, men det er ikke det jeg har lyst til å gjøre i dag. Vi går inn på Pokémon. Nå håper ikke jeg lyden er veldig høy, så jeg kan senke lyden litt. Sånn. Jeg vil se, går vi inn på name, så kan vi gå fra nederst, og så går man oppover da. For jeg er litt usikker. Vi kan jo ta og først ta og aktivere en lucky egg. Så la oss gjøre det. Slik. Så blar vi bare ned igjen da. Skal vi se. Vi kan ta og levele opp den her. Den er ikke så høy. Den er i 251 combat power. Men hva gjør man ikke for XP skyld? Den heter så mye som Kakuna. Greit nok det. Vi kan nå evolve den her igjen. Så la oss gjøre det. Den blir en veps. Nå har vi to av den. La oss gå til neste. Den her kan vi ikke evolve. Men vi kan evolve med Nonat. La oss gjøre det. Hva blir den til? Er det den som blir til en Jeg er usikker hva den ble til. Ja, den ble et sånn insekt. Den var søt da. Den var veldig søt faktisk. 1196 combat power. Da kan vi slette den gamle, for vi trenger jo ikke den gamle. Da har vi da Tentacool. Vi kan ta og evolve en Tentacool. Kanskje få høyere enn 1400. Det hadde vært veldig gøy. Så la oss evolve en til en Tentacool. Skulle ønske jeg ikke hadde noen kunne hoppe over dette her, for det tar så veldig lang tid, men sånn er det. Da ble det en Tentacool, og combat power blir, nå er jeg spent hva den blir til, 1394, eller noe sånt. Jeg kan ta evolve den lille der, så 1398 ble den. Ok, hva med Starview, hva blir den til da, må jeg tro? Hvilken, hvor høy blir den? La oss finne ut av det. Den er ganske fin den der altså. Og den ble i 1051 Starmie. Så det er jo ikke det beste, så da tar vi og transfer den. Skal vi se, kan vi ta og bare få evolve den her for moders skyld. En Skull, eller skildpadde som de kaller det. Så la oss evolve den til Wartortle, den skal hete neste generasjonen. Skal vi se hva denne her ble i combat power. Den ble i 1032 Wartortle. Kunne jeg ta og hvor ble den da? Den ble borte. Den kommer til. Ok, vi kan ta og bare level opp vår Sparrow. Sparrow er da, det blir ikke noe bra synes jeg. Men hvorfor ikke ta og evolve den? Den husker jeg var første store Pokémon jeg fikk, husker jeg. Og jeg husker jeg bare ble så sinnssykt glad for å få den der. Så, det neste er Slowpoke. Sjekk om den kommer opp i høyere enn den jeg har, så jeg mener var 1300 og et eller annet. Den ble i, nå er vi spent. Ta-da-da! 1447 combat power, det er bra. Jeg har en i 1576, vi kan ta og evolve våre shelter. Skal vi se hvor høy den her blir. Jeg synes den er ganske kul i seg selv. Men jeg har aldri brukt den i en gym. Så den blir i 1313. Noe som er positivt, skal vi ta og slette våre sel. Og den her har jeg troen på at kommer ganske høyt opp, for den er opp i 626 combat power. Så jeg håper på at den kommer da over 1100 combat power. Nå er vi spent. 1250, det er innenfor, det er langt innenfor. Skal vi se. Neste vi kan ta og evolve er Sandrave. Uansett, vi tar og evolve den, og så ser vi hva den blir i combat power. Klarer den å bli høyere enn den jeg hadde, det er spørsmålet.
1025, så det var da greit nok. Vi tar og transfer den gamle vi hadde. Skal vi se. Den her kan vi ta og Reinhorn. Dette er da neste generasjon av Reinhorn. Så det er grei nok, så kan vi ta... Oi, den var høy, den der. Nesten 700. Nå er jeg litt usikker. Skal jeg ta vare? Ja, jeg tar vare på den. Rattata. Vi alle vet jo hva Rattata blir. Fikk jeg ikke lov å evolve Rattata, eller? Nå tror jeg telefonen glitchet. Jeg vet det. Da er jeg tilbake, og server Nico ned, så da måtte jeg vente litt. Så bildet kommer her. Og la oss gå inn igjen med å sjekke hva vi skulle evolve. Jeg tenker at vi kan ta og evolve to av denne her. Som blir en Golduck. Og Golduck husker jeg brukte veldig mye når jeg startet dette spillet her. For jeg synes at Golducken var sinnssykt rå. Nå er den ikke så veldig bra lenger, synes jeg da. Nå er jeg spent på hva Combat Power blir. 1434. Neste bidder blir høyere, på grunn av at den oppi 719 kommer på over. Så la oss se hva denne Golduck'en blir. Da er den blitt evolvet, og da er det bare å håpe på at den kommer opp i nærmere 1500, eller 1004 kanskje. 1594, det er langt innenfor, langt, langt innenfor. Og det er gøy. Denne her er ganske høy, den kan jeg dessverre ikke evolve enda. Vi kan ta og evolve denne polybag. Sånn, nå har vi da... den har blitt ferdig evolvet, og nå blir den i Combat Power. Skal vi se, skal vi se. 724, så det er ikke den beste. Så vi tar bare og transfer for å få enda mer candy. Neste vi kan ta og evolve er jo Pidgey. Den er jo søt, den lille Pidgeyen her, men som mange vet så er den like irriterende som en Rattata. Eller jeg synes det i hvert fall. Pidgeotto, er det den heter neste generasjon? Jeg er litt usikker. 791 Pidgeotto. Ja, den er grei nok det. Vi tar bare av sletten, for vi har en høyere. Så den er nemlig i... 791, så la oss bare og sette i gang og evolve den. Og nå er vi spent på hva combat poweren på denne her blir. Jeg er litt usikker hva den her heter. Den heter Pidgeot, ja. 1371, så det er jo greit nok det. Hvis jeg husker ikke, hva var det jeg sa feil tall også, så jeg beklager for det. Vi sletter den. Vi går opp til neste. Har vi nok av den her? Det har vi ikke. Onish tar vi og evolve. Jeg mener den her blir en Gloom. Jeg er litt usikker, så det blir spennende å se. Slik ser den ut, og den ble en... Blir det en Gloom? Gloom. Gloom, Gloom, Gloom. Uansett, 1074, det er... Skal vi se, jeg er litt usikker hva jeg har. Vi kan ta og level opp denne her. Magimite. Var det Magic? Eller Magimite? Jeg husker ikke navnet. Jeg prøver å lære meg navnet. Jeg har jo dysleksi, så jeg sliter med å uttale ting, så jeg beklager for det. Men la oss se hva den ble når du evolver den, og hva slags combat power med. Den blir en Magneton. 1045, ja det er innenfor. Jeg har lyst til å spare opp... Vi kan ta og evolve en candy, fordi jeg har, som du ser, jeg har en 166 i combat power. Men jeg har 792 candy. Så la oss bare evolve den til en Gyarados. Eller Gyarados. Jeg vet ikke helt hva den uttaler. Kanskje den blir bedre enn den jeg hadde før. La oss se. Håper på det. Oh, ja da! Denne her er innenfor. Dragon Breath. Hydro Pump. 690. Ja! Vi får se. Kan være den er bedre. Jeg er imponert. Jeg er imponert. Vi tar og bare tar og evolver den her. Kom igjen. Trykker på Evolve. Og så håper jeg på at denne her blir mye høyere enn den jeg allerede har.
Hvis ikke så det litt waste av Kenny, men allikevel, jeg evolver for dere, så jeg håper dere liker den i hvert fall. Nå skal vi se hva den ble til. 1109. Så den lavere. Greit nok det. Da tar vi og sender den til professoren. Så går vi oppover. Vi tar og evolver Krabby. Den har jeg allerede funnet en av, og så har jeg evolva den en gang, så jeg vet jo hvordan den ser ut. Jeg tror jeg evolva de fleste Pokémoner som jeg har fanget. Jeg litt usikker. Men vi ser hvilken combat power den her havner i. Den havner i 1271, så den jo høyere enn alle de har. Så da kan vi bare ta og slette alle de har. Vi kan ta og evolve en Horsey. Jeg kaller den Seahorse en eller annen grunn, men heter jo Horsey. Så la oss evolve den. Nå blir det mer større og sterkere, så litt mer macho ut. Den kommer i 1553 combat power, så den helt greit for min del. Jeg har veldig mye Golduck som du ser her, så jeg kan ta og bare slette litt Golduck. Skal vi se, da har vi en Charmander i 600. La oss rett og slett bare og evolve den til neste generasjon. Nå jeg spent hvor høy den her blir. Denne har jeg ikke i pokédekket mitt, så dette spennende. Tada! Charmeloen, eller Charmeloen. Skal vi ta og evolve den der? Se her, nå er evolven. Den er 1005, så den her kommer ikke til å være oppe i 2000, men vi evolver denne her. Dette har jeg ventet lenge på. Jeg har farmet mye Charmander for å bare få det til for dere. Og nå skjer det. Denne her fin, må jeg si. 1719, det jeg inne for. Den var veldig dårlig, for jeg fikk Dragon Claw. Så det var ikke noe bra, men jeg synes den var veldig rå for det. Men, oi, da stod det der, da fikk jeg en medalje, ja, det fikk jeg ikke med dere, men jeg fikk en medalje der jeg har nå evolvet 200 Pokémoner. Og noe ble jeg glad for, og noe ble jeg ikke så glad for, men jeg er jo en sånn som liker bare å samle på Pokémoner. Ettersom jeg har nå brukt opp veldig mye candy og sånne ting, så hvorfor ikke dra ut og farme mer da? Uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noen du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og har du ikke abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra så lenge!